aller viktigste er måten å formidle naturen på, kanskje. Gleden med å være ute. Another beautiful morning in the Arctic. And this week the Arctic Nature Guide class is out for a 8-day hike from Longyearbyen to Barentsburg and back again. So every day one of the students get the responsibility as a guide and has the responsibility for navigation, safety, and of course storytelling. And I think it's pretty safe to say that right now I am in the world's most beautiful classroom. It just doesn't get any better than this. Når man har gått ferdig arktisk naturguidestudie, så har man vært igjennom en guideutdanning som på mange måter allmenn og generell for all mulig form for naturguiding på det nivået vi jobber. Svalbard er jo litt ekstra, på mange måter litt ekstra krevende i forhold til at naturen her er ekstra sårbar, det er langt mot nord, det er mye vær, og det er lite infrastruktur, så de som skal guide her oppe må virkelig ha kompetanse til å klare seg selv. Men derfor så kan også dette være veldig fruktbar kunnskap å ha med seg hvis man har lyst til å jobbe med guiding andre steder. Guide er jo er det et yrke, liksom. Og det er jo det som det definitivt er. Også fordi at reiselivet etterspør mer og mer kunnskap, mer og mer faglig kunnskap, som gjør at reiselivet i Norge når et høyere nivå, da. Så er jo dette et veldig sånn praktisk rettet studie, som i min tid så hadde vi jo 55 døgn i telt eller noe i løpet av det året. Jeg hadde kjempelyst til å bare gå på ski hele tiden. Det trodde jeg liksom var at det var greia. Men så, da jeg kom opp hit, så skjønte jeg det var vel egentlig mest skuterkjøring, aller mest. Og så ganske masse hundekjøring og pytt litt skiturer. Så, men da søkte jeg for å være på basecamp, for da fikk jeg 2 skiturer. Og så fikk jeg kjøre hund. Og hund er, synes jeg, mye, mye verre enn skuter. Så jeg koser meg i hvert fall veldig med det. Som en del av studiet så er jo dette her med kallet produktutvikling og å lage produkter er jo en viktig del av det. Det vil si at man liksom fra idé til at turen gjennomføres, hvor man bygger opp turen i forhold til forventninger og hva er det som er piket på turen og hvor er vi en dag og hva er det som egentlig skjer da og så videre. Så man har med seg, man jobber seg gjennom hele prosessen. Å få komme ut her og først og fremst tenker de å, det var kaldt å sitte på sleden. Og så kommer de opp her, og det er bare, shit, den utsikten, og de fine fjellene. Og til å komme ned i grottet, en ting som man ikke klarer å forestille seg helt hva det er, før man går ned. Og det er kjempemange som sier, liksom, det er som et slott her inne. Så det er litt det her når du får lov å ta folk med på den type tur. La folk få lov å se det. Og selvfølgelig gleden av at andre, ja. Det er glede i naturen, og forhåpentligvis må du bruke den mer aktivt senere. Ja, fremtiden er stappfull av gode saker, tror jeg. Nå jobber jeg i Basecamp, og er superfløy med det. Jeg jobber som guide og daglig leder på Basecamp. I tillegg så har noen av oss, tidligere AGS-student og jeg, pluss 2 andre, startet et guidefirma. Og fundamentet i det guidefirmaet, det er alt det vi lærte på ANG. Og kalle filosofien til AG og liksom holdningene og grunntenkinga på hvordan vi ønsker at en gjest skal få oppleve Svalbard. Det er fundamentet på det nye selskapet. Lea, hvordan har dagen vært? Kjempebra! Strålende! Ingen har veltet, og vi har hatt sol og god mat. Perfekt! En fin dag på jobb. Veldig bra dag.